Og dette her da en sang som handler om å bli voksen og modnes som menneske og komme til nye erkjennelser gjennom sin nye rolle i samfunnet og også for så vidt i familien. Det handler om å trekke seg tilbake og slippe til yngre krefter på områder hvor man selv tidligere har vært en ener, men nå kanskje nede på en god nummer tre. Jeg har en sønn på et par tre år som helt rå. Ja, han får til ting jeg ikke lenger får. Når vi to går på kafé går han bort til alle de fine jentene på 18-19 år og bare klår på deres rumper og lår uten at de slår. Jeg skjønner ikke at det går, men jeg sier til ham, jeg håper du forstår. Dette bare varer noen år, så du får ta for deg nå, mens du fortsatt charmerende. Snart du en gammel gris som far din. Bare fortsett å klå på, vær byste og vær bakende. Du må bruke sjansen mens du har den. Bare se på meg, jeg kan ikke lenger gå bort til enhver pen pike jeg ikke vet hvem er og beføle henne både her og der, så vel utenpå som inn under klær, uten at det blir masse besvær. Så vær glad for at du den du er og få holde på med det der. Det går nok ikke når du blir svær, så du får ta for deg nå mens du fortsatt charmerende. Snart du en gammel gris som far din. Ja, bare fortsett å klå på, vær byste og vær bakende. Du må bruke sjansen mens du har den. For snart du en gammel gris som far din.